Vi skal se på hvordan du kan oversette en tekst i Word til et annet språk. Først så merker du den teksten du ønsker å oversette. Ctrl A merker du for eksempel et helt dokument. Så går du enten opp på skillekortet Se gjennom og trykker på oversett, eller så går du inn i teksten du har merket, høyreklikker, og så velger du oversett. Da vil du se borte til høyre, da vil det komme opp et forslag på oversetting. Hvis de språka som du leter etter ikke kommer opp automatisk, så kan du bla deg gjennom og finne det språket du vil oversette til. Når du har funnet det, så trykker du på Sett inn, og hokus pokus filokus, så er denne teksten oversatt. Dette er maskinoversettelse. Den er ikke perfekt, men den er forståelig. Du bør selvfølgelig gå gjennom og se at språket er godt i selve oversettelsen, men det er kunstig intelligens som ligger bak, og den blir stadig bedre, denne tjenesten.